Thank you.
definite. BEP, we reppin' it. So turn me up, turn me up. Check this out right here. Do wanna hate on us. Do need to ease on up. Do wanna act on gut, but do get shut like Flavor Shuck. Chick say she ain't down, but chick backstage when we in town. She like men on drum. She wanna hit and run. Yeah, that's the speed, that's what we do, that's who we be. B-L-A-C-K-E-Y-A-D-D to the E, then the A to the S. When we play, you shake your ass. Shake it, shake it, shake it, girl. Make sure you don't break it, girl. Cause we gonna turn it up. Turn it up. Turn it up. Turn it up. Come on, baby, just pump it. Live and direct rocking the scene. Breaking on down for the B-boys and B-girls. We're in to do they thing. Pump it louder, come on. Don't stop and keep it going. Do it, let's get it on. Move it, come on, baby, do it.
Stein, loven ikke rørt, kan ikke bøyes
sovrekkes. Bli på din plass, bare slett ikke hør. Men nå skal stemmen min vekkes. For jeg kan ikke bukke under. Så prøv alt du vil, men min vilje den blir. I can't pull back. I'm just a call. Don't you think that?
skal vi se. Der har vi Victoria sitt første bilde som heter Nervøs. Og der det andre ditt, Victoria, som heter Såret. Og der har vi bildet til Thea som heter Formfull. Og tanken bak verket der at alle kropper bør normaliseres. For i dagens samfunn så kan vi ofte få feil inntrykk av hva som skal være den såkalt perfekte kroppen, mens du trives med å male og tegne ulike typer kropper. Veldig flotte kunstverk dere har laget. Yes. Stor applaus til kunstnerne. Veldig, veldig bra. Så søtt. Kom, smil da. Ja. Du tar en gutten i parallelt. Eller det. Han mye. Og David, mener du? Ja. Og han så søtt. Ooh.
Og nå er det jo lys, og nå får vi jo se på juryen. Kan ikke juryen bare vise hvem de er? Ta et lite steg fram, så vi får se dere. Vi så dere bare i mørket i sted. Der nesten alle i juryen på plass. Og de skal få mikrofonen min, som de skal bruke når de skulle si noe. Det ungdommen selvfølgelig. Vær så god. Ok. Vi startet med det første innslaget, som var skolekorpset. Det var veldig vibe å høre på. Den første sangen var grevlig kule, og vi hører at dere øvde mye. Det var groovy, og det var klare tonene, og veldig bra tromming. Andre sang, sterke tonene, tonekvaliteten var på topp, styrkegradene var fantastiske. The Final Band, jeg likte navnet, jeg likte også valget av sangen. Trommene var veldig gode til å holde tempoet der, og jeg likte synthen, var veldig groovy der. Gitaren, du hørte det var bra riff, og han hadde øvd mye. Det var veldig klart og godt. Og bridgen på sangen, det var jo veldig bra gjennomført. Og så det Zombie Band. Det var veldig kult å høre den sangen med liksom to vokaler. De var veldig flinke å synge, synes jeg. Og så det kult å høre liksom alle instrumentene som spilte sammen. Ja, du kunne høre at de hadde øvd på den her. Og så det sangen av Birgitte Midland. Det var faktisk en veldig vakker og fin og rolig stemme. Hun hadde veldig god kontroll på stemmen på de høye og låge plassene i sangen. Ja, jeg synes det var veldig fint og veldig bra. Det traff mange, kan jeg tenke. Ja, jeg likte den veldig bra. The Rush. Bra dansing, bestemte bevegelser og veldig bra temaskifte og en ganske kul sang å danse til. Ja, og Sprinkles. Det var veldig kult å se på koreografien. Jeg synes de var veldig flinke, og jeg likte at de hadde koordinert antrekkene. Det hadde alle de som danset. Og så synes jeg det var veldig fin sang de valgte. Så det the one and only Christian Nyheim som spilte piano. Det var faktisk veldig vakkert. Jeg ble veldig imponert av hans ferdigheter til å spille piano. Det var veldig god kontroll på den beinpedalen. Jeg likte det veldig bra. Det var rørende for meg og kan tenke mange andre. Spice Divas, bra koreografi, timer bra, og det var godt og samtidig og en veldig god dans. Iselin Jonassen, jeg synes det var veldig fint å høre på at det var liksom en veldig utfordrende sang, men jeg synes så klart det var veldig fint med alle tonene, og jeg hadde veldig god kontroll over stemmen sin og veldig sterk stemme. Artjom, Flik Sein, det var veldig bra, og du var god til å holde tempo. Gode build-ups, og det er en veldig god sang med tromming, og du har god kontroll. Og så hadde det Victoria som hadde malt. Jeg synes det var veldig fine og kunstneriske bilder med veldig sterke følelser. Jeg synes de kom veldig fint fram. Så var det maleriet til Thea Stølhansen. Det var et veldig fint tema. Hun maler og uttrykker med hennes maleri. Det et tema som ofte dratt opp i samfunnet i dag, så det var veldig bra hun har lyst til å dele det via hennes metode da. Jeg likte å bruke fargene, hvordan alt kom fram. Filmen Beste venner. Kameramannen utmerker seg. Det grevlig bra shotter. Og skuespillerne ganske gode. Og budskapet et veldig viktig budskap som alle bør vede om. Så var det filmen Øx. Det var veldig bra kamera det de brukte, det la merke til, så det jo bra. Det var veldig mange tøffe vinkler de filmet ifra, det var spesielle vinkler, så var det jo litt med den skumle delen. Men fra skummelt til fint, liksom, ifra den overgangen, det synes jeg var veldig bra. Så satt de der og grillte, og det var et veldig bra tema egentlig, det de prøvde å få fram der.